Hjertelig velkommen til en gammel video på noen andres kanal. Nei, det er tullet. Det er en ny video på min kanal. Hurra! Vi skal inn i andre uke av Paradise, og nok en gang, sist gang, ekstrem cliffhanger. Hvis du ikke har sett de forrige videoene, så bare se dem, I guess. Det skjer ting, og vi skal se nøyaktig hva som skjer. Jeg prøver mitt aller beste å holde følge her, men det er vanskelig. Det kommer ut 3 episoder i uka, så jeg har ikke sjans. Men jeg skal prøve, så lenge dere viser interesse for disse videoene, så skal jeg lage dem. Så klikk liker og si... Lag mer. Og husk å abonner. Har du ikke abonnert den da? Så gjør det. Det er helt gratis. Du får pengene tilbake hvis du angrer. Ok, skal vi se på TV? La oss se på Paradise. For vi er ikke helt ferdige enda. Ikke sant? Det var her vi var. Er sånn? Ja. Så, der. Kommer den. Ok, ny. Ny person. Hva faen ikke ban. Er det så skjært nå? Ikke ban, eller ja. Det er stygt sagt. Stygt språkbruk. Jeg har sagt hele tiden det kommer en twist. Det der er ikke en twist, det er en person. Hvis den personen var en twist, hvilken twist ville han vært? Kokos? Daim, kanskje? Lakris? Jeg begynner å gå litt tom her, folkens. Send hjelp. Heia! Hei! Hallo! Heia! Hyggelig! Wow! Han kan lage mat! Jeg heter Markus, jeg er 25 år. Kommer fra Fettsund, men bor i Oslo. Fettsund. Jeg har en tatuering på armen hvor det står Gerda Catchemall, og det er en referanse fra Pokémon. Hvorfor var det en sånn plate-scratch-moment, sånn, wow, se på den dusten her som har en Pokémon-tatuering på armen. Hva snakker du om? Det er kult å ha Pokémon-tatuering. Tatuering? Tatovering, kanskje? Og så har jeg også en veldig fin icebreaker i leppa. Hva er det for noe? What? Pikachu i leppa, og det synes folk er veldig gøy når jeg viser på festen. Dude, det har jeg ikke sett før. Da er det dedikert. Pikachu tatovert. Ja, men vet du hva, Markus? Jeg liker det enda bedre. Nei! Du kødde. Fettsund surprise. Har dere sett introen til Powerpuff-jentene? Sukker, krydder og alt mulig fint. Disse ingrediensene ble valgt til å skape de perfekte små jentene. Men professor Utonium kom ved et uheld til å tilsette nok en ingrediens i blandingen. Fettsund surprise. Jeg heter Markus Enrød, jeg er 25 år, og jeg jobber på omsorgsbolig. Med funksjonshemmede. Så jeg er veldig vant til sånn som dere... Nei, det ble kanskje litt... Er det en insensitiv spøk å komme med? Burde jeg klippe det ut, eller er det... Kommenter, er jeg en drittsekk? Før Markus sjekket inn, så fikk han ta en titt på rammene deres. Wow, satt på rammene han nå. Og utifra det... Å nei! Så har han fått velge seg en partner. Bra! Hvem kommer til å... Skal en til ryke ut med en gang? Bam, bam, bam! Da kan du vise hvilken ramme du har valgt. Yes! Er du klare? Han må jo ha valgt den med Pokémon. Helt sikkert at han har valgt Patrick. Tror jeg. Fordi Patrick hadde noen Pokémon-greier. Første jeg har merket til er at det er en her som liker å samle på Pokémon-kort. Nei. Nå skal gutta leke med Pokémon-kort, Jeanette. Så nå må du ligge på den her fellesdassen. Det er der du må sove i natt. Ha det. Vi skal åpne pakker og se om vi får en Charizard X. Det er en faen så synd at du må ferdig fra meg. Ja, men det er det. Det er sånn... Jeg vet jo at vi ender opp tilbake sammen igjen. Ja. Han er the chosen one. Det er vi jo nødt til. Fro er så glad i han. Fro elsker han. Av hele sin hjerte. Par, jeg kåler det. Patrick og Jeanette havner i finalen. Hun slipper kula. Knuser hjertet til Patrick. Ouch. De andre har herset med oss tre og hun som røk i en uke nå, liksom. Ok. Ja. Vi har så sinnssykt mye å prate om. Ja. Ok, ja, men da gleder jeg meg. Det er for de andre guttene. Wow. Nei, ok. Ikke Martin, ikke Markus. Nei. Spesielt ikke da. Ok. Her kom han inn og ville leke med Pokémon-kort, og så er de sånn Ikke snakk med de andre guttene. De er ikke bra for deg. Du må passe på. Ro ned. Det her er ikke Loddefjord, liksom. Det er ikke sånn at det er narkiser på hvert eneste gategjørne. Det er, kom han. Åh, så blir jeg sånn med en gang. Jeg synes det var veldig tøft, når det var veldig ufortjent, da. Mm. Det ble en del ting som var sagt, da, på seremonien, som jeg kanskje ikke forventet helt. Jeg tror at folks ekte personligheter kommer frem. Det er noen som knekker lettere under stress enn andre. Martin og Markus, for eksempel. Hun føler at vi har endret personlighet på grunn av stress. Hva husker dere viser hvordan det står? Det er helt sykt å si. Ja. Så får du en god natt. Sakko, vet jeg passer godt på deg. Stakkars, fyren er knekt. Ja, yes.
Hun sa det endret personlighet under stress. Hvordan kunne hun si noe sånt? Jeg mener, har hun ikke noe? Tenker hun ikke på følelsene til andre? Ta det sammen. Se, var det så ille? Jeg tror han har ganske mye gærent i vente hvis han knekker det, på en måte. Gjestene har overlevd en dramatisk første uke. De har overlevd? Men i kampen om sitteplassene denne uken skal de tilbake til barndommen. Så hvem klarer å leke seg til en trygg plass? Og hvem må sjekke ut av paradis? Let the games begin. Wow, de skal leke. Dette er ekstremt. Får det til å... Nei, ikke... Ikke drep dem. Jeg vet ikke, hva... De får det til å virke som... Ja, de får det til å virke som Tix skal liksom henrette noen. Potetleken, den som kommer sist med å liksom balansere potet på skjei. Og så er det liksom, å nei, du mistet poteten. Du er død, sorry. Tix er nok den personen i Norge som kunne skutt noen på TV, og vi hadde tillit til han. Gå til Azul, og gjør dere klare til Storleken. Storleken er jo... At det er en ting, og at vi kriger i Storleken for å faktisk sitte. Ja, men... Sykt gøy. Okay. Nå blir jeg forvirret, for jeg har hele tiden kalt den parseremonien for Storleken. Så nå når de faktisk har blandet inn faktisk Storleken, så er... Så syns... Ja, nei. Topp tre. Har ingen av stolene blitt ødelagt enda? Det er jo sikkert alle. Oi. Hva? Hun prøvde jo ikke engang. Det var dritirriterende. Nei. Hvordan kan du si det? La oss se det i sakte film. Hun går forbi, og så bare driter hun i det. Hun bryr seg ikke. Det er dårlig mentalitet, Emma. Dette er jo helt random. Eller rigget. Hvem styrer musikken? Wow. Godt jobba. Det føles veldig deilig å ha en sitteplass. Det blir deilig også å få roe nervene litt. Gratulerer, Markus. Godt jobba. Det var en bra trøst etter at du ble trakassert på det groveste i går. Håper du føler deg bedre nå. Nei, jeg tror han bare følte at han ble litt sånn... Skal de fortsette med det her? Så jeg måtte nesten prate med han om. Jo, Petter forteller meg at Markus ble såret av det jeg sa på partnerseremonien i går. Kom igjen! Det jeg sa i går... kom fram som... Nei, skal de seriøst prate om det? Ja, det ble liksom sjokk. Åh, seriøst? Han spurte hvem er det som har vært mest stresset, eller som har liksom taklet stress dårlig. Ja, og da sa de liksom at vi har liksom endret personer på grunn av stress. Det, sånn. Nei, han spurte hvordan det Gud, hadde vært. Åh, Gud, bedre. Hjelpe meg. Fordi man stresser at liksom ekte personlighet kommer ut. For de første dagen er jo alle bare... Akkurat det høres jo veldig nødvendig ut. Ja. Så jeg tok det i hvert fall sånn. Slutt, ja, men det, snakker, det mener jeg med alle. Slutt. Men jeg mener ikke at det var det som hadde endret personer. Hva slags liv er det Markus har levd? Altså, har han noen gang opplevd noe sånn halvveis kjipt før? At noen har vært faktisk kjipe? Fordi det her... Det her er en ikke-sak, Markus. Dette er ingenting. Hvis han blir støtt av det der, så er jeg spent på å se hva han blir støtt av neste gang. Jeg synes bare det er litt dumt når du tar det siste som er igjen i nougatiboksen uten å spørre meg om jeg vil ha først. Jeg liker å være ærlig da. Når jeg først så deg, så tenkte jeg sånn at du ikke helt er min type person. Nei, fordi at du virker at du har veldig stor personlighet. Jeg liker på en måte folk som er litt mer chill. Ja. Men store personligheter kan være veldig bra. Ja. Og det er... Det er mye stor personlighet. Har du hørt det mye før, at du har stor personlighet? Ja. Ja. Hva var det for noe? Var det, jeg trodde det skulle komme et menn her. Men så var du en helt fantastisk personlighet som jeg ble dritglad i. Men den kom aldri. Det var sånn, når jeg kom inn hit så trodde ikke jeg kom til å like deg. Fordi at du var en stor personlighet og så liker jeg personlig folk som er litt mer chill. Og det er jo ikke du, du er jo alt annet enn chill. Men har du fått høre det før? Har du, ja? Oi. Wow. Tix kan hacke. Så du det? Wow. En sitteplass kan vinnes om du har gode reflekser. Møt opp utenfor til rødt lys. Rødt lys, ja. Møt opp utenfor. Dette er Squid Game. Det er rødt lys, og den taperen dør. Vi er deltakere som skal kjempe i barneleker, og vinnerne får bli på en måte. Mm. Heldigvis er det ikke sånn at taperne dør, så det er jeg veldig glad for. Og hva vet du om det, Jo Petter? Hva vet du om det? Jeg tror at det å dømme rødt lys blir vanskelig. Jeg har snakket litt med Patrick og Jeanette, og de splittet jo jeg i går, så jeg vil jo selvfølgelig redde en av de, eller gi en av de sitteplass. Du vet når teksten kommer opp, og så står det begunstige, og så tenker jeg sånn, skal Markus Enerud
følge opp med ordet begunstige, da merker jeg at jeg blir litt fuktig. Og så er det ikke det han sier, og så blir jeg dritskuffet. Det synes jeg, kan, dere som tekster Paradise, skjerpings, ikke gjør det. Ikke tease meg på den måten. Min taktikk var jo å heller ligge litt bak i starten, og så kjøre på mot slutt. Ok. Og det var jo noe i det da, tydeligvis. Grønt. Oh, fotofinish. Nei. Hæ? Vant ikke. Var ikke det Jeanette? Da, sammen, da var det Jeanette som vant. Ja. Wow. Synd, Emma. Det, du var så langt unna. Taktikken din funket, men du sug. Andre plass er også taper. Godt forsøk, da. Det var ikke denne syk opplevelsen jeg trodde det kom til å bli. Jo, Petter, du... Nei. Han snakker mye med seg selv. Det synes jeg er koselig. Ja, det var ikke så gøy fest. Han er ærlig. Oh, nei, det gjør meg faktisk ikke inn i Amerika. Nei, han vil hjem. Fyren vil hjem. Han vil hjem og lese på insekter og sånne ting. Han... Du kan snakke med meg om alt. Går det videre da? Nei. Det trenger ikke å gjøre. Nei. Det er sånn, jeg er den sikkert som snakker. Ja, det vil nok sikkert alle sammen si. Skal han si til henne at han ikke liker henne? Jeg snakket litt med Jeanette da. Ja. Og Markus er en gud. Skal bare få henne. Altså, jeg sa jo til deg i dag tidlig at jeg synes at du har en søster personlighet og sånn. Og jeg er litt mer chill. Oh. Og jeg vet ikke om jeg hadde sett for meg et partnerskap. Det er tøft, ass. Det er tøft. Jeg snakket litt med Jeanette, og hun var jo åpen for å... Kudos for å si det i hvert fall. Hva faen, jeg har aldri sagt at jeg vil være partner med deg. Jeg kunne aldri i mitt liv tenkt meg å stå med deg. Jeg tok og lufta det, Jeanette. Med, ja. Så har vi en åpen dialog om det. Mm. Ja. Da er vi ganske ute på det. Ja. Eller, det er greit. Yes, da har vi en åpen dialog om det, folkens. Om at jeg ikke liker deg, Lea. Og da har du skjønt det, Lea. Du har skjønt det at jeg ikke liker deg. Ikke sant? At du fikk med deg det. Da har vi snakket om det. Litt mye, kanskje. Litt mye, kanskje. Litt grann. Aldri sett du vil være din partner. Mm. Ja, han kom inn på badet. Nei, jeg liksom, jeg tenker sånn, Lea da, jeg vil ikke ha henne ut, men jeg er liksom, hun er litt stor forskjellighet for meg, liksom, og jeg vet ikke om jeg... Hallo? Jeanette? Liksom. Det fant hallo? Ingen som har personlighet. Hallo? Kan vi spole tilbake sånn 3 minutter? Det er sånn, jeg er den sikkert som snakker minst her. Unnskyld? Men hva er det du gjør nå? Hvis du ikke taklet store personligheter, skulle ikke du blitt med i utgangspunktet? Så jeg tenker at han kan egentlig bare pakke bagasjen sin og gjøre seg klar for sin utsjekk neste uke. Ok! Ok, det er drama i Paradise nok en gang. Hva vil skje videre? Hvis du har lyst til at jeg skal få med hva som skjer videre, så må du ta også like videoen. Ta også del med en venn. Abonner på kanalen, kommentere. Jeg vil se på mer av det her, fordi det er mye å få med seg, og jeg trenger motivasjon. Så, gjør det. Du kan også bli medlem på kanalen, for da får du tilgang til ekstra materiale som ingen andre får tilgang til. Tusen takk for at du så videoen. Vi snakkes. Takk for maten.